Sylvia-kjøkken? Sylvia, du må hjelpe meg. Motoren har paia, jeg må ha en ny bensinpumpe. Det er nesten tomt for batteri på telefonen også. Fort da. Hvor er det? Ja, det vet jeg ikke, men jeg har i hvert fall dekning her. Ja, men da må jeg vite hvor du er. Hva ser du? Ja, jeg ser... sitter en diger dude borte i skauen her. Med dreads. Er du helt løk, eller? Hvor er Roy? Vet du hvor Roy er? Send ham svaret på sms til 59440591, og så ringer han deg opp igjen. Svarer du riktig, kan du vinne 50 000 kroner.